Hei hei, Dag fra Animer her. Vår leveranseprosess den utviklet for å skape en så trygg og smidig opplevelse som overhovedet mulig for deg som kunde. Første steg å fylle ut en digital brief om hva videoen skal handle om, hvem som skal se den, og hvor den skal vises. Når det gjort, vil jeg invitere deg til et oppstartsmøte hvor vi sammen legger grunnlaget for en effektiv animasjonsvideo. Etter oppstartsmøte vil manusforfatter sammenfatte alle ideer og notater til et engasjerende og effektivt manus. For å holde leveransen så smidig som mulig, gir vi deg 3 dager på å komme med tilbakemeldinger. Du har 2 runder med tilbakemeldinger, så pass på at du nøye med å få med alt. Vi har også et stort utvalg av voicer i vår database, og du kan velge den stemmen som best får fram budskapet og de følelsene du vil at filmen skal vekke. Våre illustratører vil så konkurrere om å håndtegne det beste designforslaget til din film. Når du mottar forslagene til design, kan du velge det du liker best. Etter at designen godkjent, vil du motta illustrasjoner til filmen. Du har 3 dager på å gi oss dine tilbakemeldinger og korrekturer, og du har 2 runder med korrekturer. Etter at grafikken godkjent, vil animatøren lage et første utkast av selve filmen din. Til slutt sender vi deg den ferdige filmen med voice og tekstfil, slik at du kan publisere den på de plattformene du ønsker. Velkommen som kunde hos oss i Team Animer.